Leksjon 1. Supermarkedeventyr. Å, det er fint. Hvor gikk du for å handle i dag? Jeg dro til et nærliggende supermarked. Den har et stort utvalg av ferske råvarer. Det høres praktisk ut. Frisk frukt og grønnsaker er alltid et must. Definitivt. De utgjør en stor forskjell i måltidene jeg lager hjemme. Jeg elsker når supermarkeder har lokale varer. Det føles godt å støtte gårder i nærheten. Ja, og du kan ofte smake forskjell på kvalitet. Jeg ser alltid etter organiske alternativer også. De pleier å være sunnere. Godt valg. Det er viktig å være oppmerksom på hva vi putter inn i kroppen vår. Jeg må sjekke ut det supermarkedet. Det høres verdt turen ut. Leksjon 2. Spennende nyheter. Jeg løp hele veien hjem og skyndte meg gjennom døren, sprakk av begeistring. Hva skjedde? Du virker begeistret. Jeg ropte, mamma. Mamma, og hun kom ut fra soverommet med vidåpne øyne. Jeg kan bare forestille meg ansiktsuttrykket hennes. Hva ville du dele? Jeg hadde nettopp fått fantastiske nyheter om et stipend jeg søkte på. Det er fantastisk. Hun må ha vært så stolt av deg i det øyeblikket. Absolutt. Hennes begeistring matchet min da vi feiret prestasjon sammen. Det er alltid hyggelig å dele gode nyheter med sine kjære. Ja, disse øyeblikkene gjør at alt det harde arbeidet føles utrolig givende. Leksjon 3. Amelia Earharts arv. Har du noen gang tenkt på den mystiske skjebnen til Amelia Earhart? Ja, det er en så tragedie at hun forsvant over havet, men livet hennes var så spennende. Nøyaktig. Hun var en pioner innen luftfart, og brøt barrierer for kvinner i sin tid. Hennes eventyrlyst fortsetter å inspirere mange mennesker i dag. Det er hjerteskjærende at hennes det forblir et mysterium, men arven hennes lever videre. Absolutt. Hun viste at besluttsomhet kan føre til utrolige prestasjoner. Jeg beundrer hvordan hun flyttet grenser og tok risiko for å oppnå drømmene sine. Historien hennes oppmuntrer oss til å omfavne utfordringer og forfølge våre lidenskaper. Hun var virkelig en bemerkelsesverdig skikkelse i historien. Leksjon 4. Tekniske milepæler. Visste du at forbrenningsmotoren ble utviklet av flere oppfinnere? Ja, jeg har lest om det. Denne motoren kjørte ved å brenne bensin, noe som revolusjonerte transport. En annen tysk oppfinner, Carl Benz, bygde en bil som ble drevet av denne banebrytende teknologien. Det er fascinerende. Oppfinnelsen hans la grunnlaget for moderne biler. Nøyaktig. Det er utrolig å tenke på hvor langt vi har kommet siden en gang. Virkningen av disse innovasjonene på samfunnet har vært enorm. Jeg lurer ofte på hvilke andre oppfinnelser som vil forandre livene våre i fremtiden. Ja, teknologien fortsetter å utvikle seg, og jeg er spent på å se hva som skjer videre. Hver epoke har sine pionerer som forandrer verden, akkurat som Benz gjorde. Leksjon 5. Nødanrop.
Det er sprøtt å tenke på at Nicole foretok 30 nødanrop til politiet. Ja, og ingen av disse samtalene førte til formelle siktelser etter hendelsene rundt henne. Det må ha vært utrolig frustrerende for henne å føle at hun ikke ble tatt på alvor. Absolutt. Den fremhever noen av problemene i hvordan nødssituasjoner håndteres. Jeg kan forstå hvorfor hun følte behov for å søke hjelp så mange ganger. Det er en tøff situasjon, og det er viktig for folk å føle seg trygge og støttet. Jeg håper at hennes erfaringer fører til bedre bevissthet og forbedringer i systemet. Ja, alle fortjener å bli hørt, spesielt i kritiske situasjoner. Kommunikasjon og handling er nøkkelen til å sikre sikkerhet for alle. Leksjon 6. Svømmebragder. Har du hørt om Chadwick? Hans bragder innen svømming er ganske imponerende. Ja. Han svømte Den engelske kanal i begge retninger, noe som er forbløffende. Imidlertid er det overraskende at ingen virkelig anerkjente prestasjonene hans. Det er sant. Det er vanskelig å tro at en slik prestasjon kan gå ubemerket hen. Hans engasjement og dyktighet bør feires bredere. Definitivt. Det krever enorm styrke og utholdenhet for å oppnå en slik prestasjon. Jeg tror historien hans kan inspirere mange håpefulle idrettsutøvere til å flytte sine grenser. Ja, det er viktig å anerkjenne de som bryter barrierer i idrett. Chadwicks arv fortjener å bli husket og hedret. Leksjon 7. Kystundersøkelser. Har du noen gang tenkt på hvordan europeere reiste rundt kysten av Afrika i hundrevis av år? Det er fascinerende å tenke på tapperheten det tok for oppdagere å begi seg ut i det ukjente. Absolutt. De navigerte i forræderske farvann og møtte utallige utfordringer underveis. Og likevel, deres ønske om oppdagelse presset dem fremover, til tross for farene. Hver reise åpnet nye handelsruter og brakte forskjellige kulturer i kontakt. Det er sant. Utvekslingene som skjedde var transformerende for begge sider. Se for deg historiene de må ha tatt med hjem etter slike episke seilaser. Disse historiene må ha inspirert mange til å drømme om eventyr utenfor deres horisont. Faktisk fortsetter arven fra disse utforskningene å påvirke oss i dag. Leksjon 8. Bryte ned barrierer. Det er utrolig å tenke på strømmen som kan feie ned de mektigste murene av undertrykkelse og motstand. Ja, historien har vist oss hvordan mektige bevegelser kan endre kursen i et samfunn. Styrken til forente stemmer kan virkelig utfordre selv de mest forankrede systemene. Nøyaktig. Når mennesker står sammen, kan det skape endringsbølger som er ustoppelige. Det er inspirerende å se hvordan lidenskap og besluttsomhet kan føre til fremgang. Og hvordan historier om mot tenner håp hos dem som føler seg maktesløse. Hver liten handling kan bidra til en større bevegelse for rettferdighet og likeverd. Det er en påminnelse om at selv i de mørkeste tider kan lys bryte igjennom. Absolutt. Det er det fine med spenst og menneskelig ånd. Leksjon 9.
viktigste handleliste. Så på listen vår i dag trenger vi egg, brød, melk og litt frukt. Det høres ut som en solid plan for et sunt måltid denne uken. Ja, å ha disse grunnleggende tingene vil gjøre det lettere å piske sammen frokost og snacks. Jeg elsker hvor allsidige disse ingrediensene er for forskjellige oppskrifter. Nøyaktig. Du kan lage alt fra omeletter til deilige smoothies. Og la oss ikke glemme gleden av frisk frukt for en sunn dessert. Høyre. Det er en enkel nytelse som gir en fin touch til måltidene våre. Jeg tror det er viktig å holde pantryet vårt fylt med disse stiftigene. Absolutt, det sparer tid og penger i det lange løp. Leksjon 10. Uformelle stilvalg. Jeg tenker på noe uformelt, kanskje en vanlig hvit skjorte ville være ideell for anledningen. Det høres flott ut. En klassisk hvit skjorte er alltid et stilig valg. Det er så allsidig, du kan kle den opp eller holde den avslappet. Nøyaktig. Du kan kombinere den med jeans for en avslappet look eller bukser for noe mer formelt. Og den er perfekt for enhver årstid, egentlig. Ja, det fungerer bra med lag også, som en lett jakke eller kardigan. I tillegg er det enkelt å utstyre med forskjellige farger og stiler. Jeg elsker hvordan enkle deler kan skape et polert utseende uten problemer. Det er det fine med mote, noen ganger er mindre virkelig mer. Leksjon 11. Tek storadventsur. Jeg synes vi bør finne lignende i butikken, teknologien utvikler seg så raskt. Ekte. Vi bør planlegge en tur til teknologibutikken for å se hva som er nytt. Jeg er spent på å utforske de siste dingsene og nyvinningene. Ja, det er alltid inspirerende å se hvordan teknologi kan forbedre livene våre. Jeg lurer på om de har noe interessant tilbehør som vi også kan bruke. Definitivt. Noen ganger utgjør tilbehøret hele forskjellen i brukervennlighet. Dessuten er det morsomt å sammenligne funksjonene til forskjellige merker. Absolutt. Vi kan finne noe som passer perfekt til våre behov. La oss lage en liste over hva vi vil sjekke ut før vi drar. Leksjon 12. Å gjøre det. Noen ganger må vi neie oss med det som er tilgjengelig, tror du ikke? Absolutt. Det handler om å være ressurssterk og kreativ i slike situasjoner. Nøyaktig. Det er overraskende hvordan du kan tilpasse deg og finne alternativer hvis du tenker utenfor boksen. Jeg er enig. Det fører ofte til uventede løsninger som kan være ganske tilfredsstillende. I tillegg oppmuntrer det oss til å sette pris på det vi har i stedet for å alltid søke mer. Ja, å finne glede i enkelhet kan være en ekte gamesjanger. Og det fremmer takknemlighet for de små tingene i livet. Det er en verdifull lærdom som kan forbedre våre daglige opplevelser. La oss beholde den tankegangen mens vi navigerer i planene våre for denne uken. Leksjon 13. Shoppingpreferanser. Det er så mange butikker å velge mellom. Hva ser du vanligvis etter når du handler?
Jeg har en tendens til å prioritere kvalitet fremfor kvantitet, jeg vil ha ting som varer. Det gir mening. Å investere i gode produkter sparer ofte penger i det lange løp. Nøyaktig. Og jeg elsker også å oppdage unike varer som ikke er masseprodusert. Disse funnene har ofte mer karakter og forteller sin egen historie. Ja, det setter et personlig preg på min samling av ting. Jeg setter også pris på god kundeservice, det forbedrer handleopplevelsen. Absolutt. Et vennlig personale kan gjøre hele forskjellen. Så, hvor skal vi starte shoppingeventyret vårt i dag? Leksjon 14. Løpende hendelser. Mindre seriøse løpere skaper ofte en byomfattende feststemning frem til og under arrangementet. Det er utrolig hvordan slike sammenkomster samler samfunnet for å feire. Ja, energien er smittsom, og den oppmuntrer folk til å bli med, enten de løper eller heier. Spenningen i mengden kan virkelig motivere deltakerne til å presse sine grenser. Nøyaktig. Det handler like mye om opplevelsen som selve løpet. Og det er en fantastisk måte å fremme kondisjon og velvære blant alle involverte. Jeg elsker hvordan disse hendelsene skaper en følelse av kameratskap blant fremmede. Ja, det er hjertevarmende å se folk støtte hverandre, uavhengig av ferdighetsnivå. La oss sette merke i kalenderen for den neste store begivenheten i byen vår. Leksjon 15. Utforske nye horisonter. Har du noen gang følt trangen til å utforske nye horisonter og oppleve forskjellige kulturer på egen hånd? Absolutt. Ideen om å fordype meg i et nytt miljø og møte forskjellige mennesker er utrolig spennende. Tenk deg å vandre gjennom pulserende markeder, smake på eksotisk mat og lære om tradisjoner som er så forskjellige fra våre egne. Det høres fantastisk ut. Hvert sted har sin egen unike historie å fortelle, og jeg tror det er uvurderlig å oppleve det. I tillegg utvider det å reise perspektivene våre hjelper oss å sette pris på skjønnheten i forskjellene våre. Ja, og minnene vi skaper under våre reiser varer ofte livet ut, og beriker livene våre på måter vi ikke engang kan forutsi. Så hvis du kunne velge et reisemål å besøke neste gang, hvor ville det vært? Jeg tror jeg ville elsket å utforske Japan. Blandingen av modernitet og tradisjon der fascinerer meg. Det er et fantastisk valg. Blandingen av teknologi og gammel kultur skaper en virkelig unik opplevelse. Leksjon 16. Helgeplaner. Har du noen gang tenkt på hvor spennende det ville være å planlegge en spontan helgetur til en by i nærheten? Det høres ut som en fantastisk idé. Å utforske et nytt sted, selv bare for et par dager, kan være så forfriskende. Nøyaktig. Bare forestill deg å vandre gjennom gatene, prøve lokal mat og besøke unike butikker som du ikke finner andre steder. Jeg elsker tanken på å oppdage skjulte perler i en ny by, spesielt de sjarmerende små kaféene der lokalbefolkningen henger. Og det er den perfekte sjansen til å ta en pause fra vår vanlige rutine, og nyte litt tid borte fra jobb og hverdagslige oppgaver. Definitivt. I tillegg blir minnene vi skaper under slike turer ofte noen av våre mest verdsatte opplevelser.
Så hvis du kunne velge hvilken som helst by å besøke i helgen, hvilken ville du valgt? Jeg tror jeg ville elsket å utforske New Orleans, kulturen, musikken og maten der er så levende og fristende. Det er et godt valg. Den livlige atmosfæren og rike historien vil gjøre en virkelig uforglemmelig opplevelse. Leksjon 17. Drømmeferie. Har du noen gang tenkt på hvordan det ville være å ta en drømmeferie til et tropisk paradis, bare for å slippe unna hverdagens mas og mas? Absolutt. Ideen om å ligge på en sandstrand, nippe til en forfriskende drink og lytte til bølgene høres ut som det perfekte tilfluktsstedet for meg. Det gjør det virkelig. Tenk deg å våkne til lyden av fuglekvitter og solen som skinner gjennom palmene og inviterer deg til å starte dagen. Ja, og tanken på å utforske pulserende korallrev mens du snorkler, omgitt av fargerike fisker, er noe jeg alltid har ønsket å oppleve. I tillegg kunne vi prøve lokale delikatesser på restauranter ved sjøen, og nyte fersk sjømat fanget samme morgen. Nøyaktig. Det er noe så spesielt med å smake på autentiske retter som gjenspeiler kulturen på stedet du besøker. Så hvis du kunne velge hvilken som helst øy å besøke, hvilken ville det vært? Jeg tror jeg ville elsket å reise til Bali. Det vakre landskapet og den rike kulturen er utrolig fristende. Det er et fantastisk valg. Blandingen av fantastisk natur og fascinerende tradisjoner vil gi et uforglemmelig eventyr. Leksjon 18. En dag på markedet. Har du noen gang besøkt et lokalt marked hvor atmosfæren er fylt med livlige farger og de herlige aromaene av ferske råvarer? Absolutt. Det er noe så livlig og innbydende med å gå gjennom boder fulle av frukt, grønnsaker og håndlagde varer. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan hver leverandør viser frem sine unike produkter, og deler ofte historier om hvordan de vokser eller lager dem. Ja, og det er en fantastisk mulighet til å støtte lokale bønder og håndverkere mens de oppdager nye smaker og ingredienser. Når vi snakker om smaker, ser jeg alltid frem til å prøve prøver av fersk frukt eller bakevarer mens jeg utforsker markedet. Jeg også. Disse små bitene får meg ofte til å oppdage nye favoritter som jeg ellers ikke ville ha prøvd. Så hvis du kunne velge én ting å ta med hjem fra markedet, hva ville det vært? Jeg tror jeg ville valgt noen modne, saftige jordbær. De er ikke bare deilige, men også perfekte for å lage desserter. Det høres herlig ut. Friske jordbær ville være fantastisk i en shortcake eller til og med bare alene med et driss sukker. Leksjon 19. Vikeneventyr. Har du noen gang tenkt på hvor spennende det ville være å legge ut på et spontant helgeeventyr til en by i nærheten? Absolutt. Spenningen ved å utforske nye steder, prøve lokal mat, oppleve forskjellige kulturer er utrolig tiltalende. Bare forestill deg å vandre gjennom sjarmerende gater, oppdage unike butikker og nyte den livlige atmosfæren til et ine marked. Ja, det er noe magisk med å fordype oss i et annet miljø, selv om det bare er for et par dager. Og det beste er at vi kan skape uforglemmelige minner sammen mens vi utforsker. Nøyaktig. I tillegg, å prøve lokale delikatesser og kanskje til og med snuble over skjulte perler gjør opplevelsen enda mer spesiell. Så hvis du kunne velge hvilken som helst by å besøke i helgen,
hvilken ville det vært? Jeg tror jeg ville elsket å utforske New Orleans, musikken, maten og kulturen, det er rett og slett uimotståelig. Det er et fantastisk valg. Den livlige atmosfæren og den rike historien vil definitivt sørge for en fantastisk ferie. Leksjon 20. Utforske naturen. Har du noen gang tenkt på hvor forfriskende det ville være å tilbringe en helg midt i naturen, omgitt av vakkert landskap og frisk luft? Absolutt. Ideen om å unnslippe bylivets kjas og mas for å vandre gjennom frodige skoger og nyte naturens ro er så tiltalende. Bare tenk på det, lyden av blader som rasler i brisen og synet av levende markblomster som blomstrer rundt oss. Ja. Og forestill deg å sette opp en koselig campingplass ved en rolig innsjø, hvor vi kan slappe av og nyte den fantastiske utsikten ved solnedgang. I tillegg ville sjansen til å stirre på stjernene om natten, med en klar himmel fylt med utallige stjerner, rett og slett være magisk. Nøyaktig. Det er noe så beroligende med å være utendørs, borte fra skjermer og distraksjoner, slik at vi kan få kontakt med oss selv igjen. Så hvis du kunne velge hvilken som helst tursti å utforske, hvilken ville vært øverst på listen din? Jeg tror jeg ville elsket å vandre stiene i Rocky Mountains, det fantastiske landskapet og det mangfoldige dyrelivet gjør det til et ideelt reisemål. Det er et fantastisk valg. Kombinasjonen av høye topper og krystallklare innsjøer ville skape et uforglemmelig eventyr. Leksjon 21. Den perfekte kvelden. Har du noen gang forestilt deg hvordan det ville være å tilbringe en hel kveld under stjernene, nyte god mat og samtale? Absolutt. Tanken på å sitte ute, med den myke gløden fra eventyrlys og naturens lyd rundt oss, høres utrolig romantisk ut. Bare se for deg et koselig teppesprett på gresset, deilige snacks lagt ut og kanskje en flaske vin å dele. Ja. Og vi kan til og med ta med en bærbar høyttaler for å spille noe av favorittmusikken vår, og skape den perfekte stemningen for natten. Det høres ideelt ut. Det er øyeblikk som disse som lar oss slappe av og virkelig få kontakt med hverandre vekk fra dagliglivets distraksjoner. Nøyaktig. I tillegg flyter samtalen så mye bedre når det er en avslappet setting og nyter naturens skjønnhet. Så hvis du kunne velge hvilket som helst sted for denne perfekte kvelden, hvor ville du dra? Jeg tror jeg ville elsket å ha den ved en innsjø, hvor vi kunne se solnedgangen reflektere fra vannet og så stirre på stjernene mens vi dukker opp. Det er et fantastisk valg. Roen til en innsjø ved innsjøen vil definitivt forbedre opplevelsen. Leksjon 22. Helgeferie. Har du noen gang tenkt på hvor forfriskende det ville være å rømme byen og tilbringe en helg på fjellet, omgitt av natur? Absolutt. Ideen om å vandre gjennom frodige stier, puste inn frisk luft og nyte den fantastiske utsikten høres ut som det perfekte tilfluktsstedet. Tenk deg å sitte ved et koselig bål om natten, dele historier og se opp på en himmel fylt med stjerner, langt borte fra byens lys. Ja. Og å våkne til lyden av fuglekvitter og solen som stiger over toppene ville være en så fredelig måte å starte dagen på. I tillegg kan vi utforske lokale stier i løpet av dagen, kanskje til og med finne en skjult foss eller en naturskjønn utsikt for å nyte en piknik. Det høres fantastisk ut. Det er noe så revitaliserende med å være utendørs og koble fra teknologien en stund.
Nøyaktig. Det lar oss gjenopprette kontakten med oss selv og hverandre på en måte som ofte er vanskelig å gjøre i våre travle liv. Så hvis du kunne velge et spesifikt fjellområde å besøke, hvor ville det vært? Jeg tror jeg ville elsket å utforske Rockies. Det fantastiske landskapet og det mangfoldige dyrelivet vil gjøre det til et uforglemmelig eventyr. Leksjon 23. Handleplaner. Har du noen spesifikke varer i tankene du må kjøpe under handleturen vår denne helgen? Ja, jeg må definitivt finne et par nye jeans fordi de begynner å bli litt utslitte, og en vinterkåpe ville også vært flott. Det høres ut som en god plan. Å finne en stilig, men varm jakke er avgjørende for de kalde månedene, spesielt når du ønsker å holde deg komfortabel. Nøyaktig. Jeg vil ha noe som ikke bare holder meg varm, men som også ser bra ut, kanskje i en fin farge som matcher garderoben min. Og jeans er alltid en stift. Du kan kle dem opp eller ned, noe som gjør dem allsidige for enhver anledning. Absolutt. Jeg elsker hvordan et par gode jeans kan få deg til å føle deg trygg, enten du skal ut på en uformell middag eller løper ærend. Så, har du en bestemt butikk i tankene hvor du vil se etter disse varene? Jeg tenkte på å sjekke ut den nye butikken i sentrum. Jeg har hørt at de har et stort utvalg av trendy klær. Det høres ut som et perfekt valg. I tillegg kan vi ta en kaffe etterpå og diskutere funnene våre, noe som gjør dagen enda morsommere. Leksjon 24. Prosjektsuksess. Når vi nærmer oss sluttfasen av dette prosjektet, hvordan føler du om fremgangen vår og utfordringene fremover? Jeg er forsiktig optimist, vi har kommet langt, men det er fortsatt mye arbeid som gjenstår, og jeg vil sørge for at de opprettholder momentumet vårt. Absolutt. Det er avgjørende at vi holder fokus og fortsetter å samarbeide effektivt for å overvinne eventuelle hindringer som måtte oppstå. Avtalt. La oss bryte ned de gjenværende oppgavene i mindre, håndterbare trinn og tildele klare ansvarsområder til hvert teammedlem. Det er en smart tilnærming. Ved å takle hver komponent systematisk, kan vi unngå å føle oss overveldet og sikre at ingenting slipper gjennom sprekkene. Og la oss ikke glemme å feire milepælene våre underveis, og gjenkjenne prestasjonene våre vil øke moralen og holde oss motiverte. Definitivt. Å anerkjenne fremgangen vår vil minne oss om hvor langt vi har kommet og forsterke vår forpliktelse til å nå målstreken. Så, hva er én ting vi kan gjøre i dag for å sette oss opp for å lykkes i den siste delen av dette prosjektet? Jeg tror vi bør planlegge et teammøte for å gjennomgå tidslinjen vår, adressere eventuelle bekymringer og bekrefte våre felles mål. Leksjon 25. Filmanbefaling. Har du noen spesifikke varer i tankene du må kjøpe under handleturen vår denne helgen? Ja, jeg må definitivt finne et par nye jeans fordi de begynner å bli litt utslitte, og en vinterkåpe ville også vært flott. Det høres ut som en god plan. Å finne en stilig, men varm jakke er avgjørende for de kalde månedene, spesielt når du ønsker å holde deg komfortabel. Nøyaktig. Jeg vil ha noe som ikke bare holder meg varm, men som også ser bra ut, kanskje i en fin farge som matcher garderoben min. Og jeans er alltid en stift. Du kan kle dem opp eller ned, noe som gjør dem allsidige for enhver anledning. Absolutt. Jeg elsker hvordan et par gode jeans kan få deg til å føle deg trygg, enten du skal ut på en uformell middag eller løper ærend. Så,
Har du en bestemt butikk i tankene hvor du vil se etter disse varene? Jeg tenkte på å sjekke ut den nye butikken i sentrum. Jeg har hørt at det har et stort utvalg av trendy klær. Det høres ut som et perfekt valg. I tillegg kan vi ta en kaffe etterpå og diskutere funnene våre, noe som gjør dagen enda morsommere. Leksjon 26. Leilighetsdrømmer. Jeg har tenkt på bosituasjonen vår i det siste, og jeg føler at en toroms leilighet med balkong ville passe perfekt for oss. Det høres fantastisk ut. En balkong ville gi oss sjansen til å nyte den friske luften og kanskje til og med dyrke noen planter. Nøyaktig. Tenk deg å nippe til kaffe om morgenen mens du har utsikt over byen. Det ville være en avslappende måte å starte dagen på. Og å ha et ekstra soverom betyr at vi endelig kan ha venner over uten å føle oss trange. Høyre. I tillegg ville det være flott for når familiebesøk. De ville ha sin egen plass. Jeg elsker den ideen. Vi kan også bruke det ekstra rommet som hjemmekontor eller hobbyrom. Det er sant. En dedisert plass for arbeid eller kreative prosjekter kan hjelpe oss med å fokusere bedre. Og la oss ikke glemme å arrangere middagsselskaper. En romslig stue ville gjøre det så gøy. Absolutt. Med en balkong kunne vi til og med grillet ute om sommeren. Leksjon 27. Treningssparing. Har du noen gang tenkt på hvor mye penger du kan spare ved å trene hjemme i stedet for å bli med på et treningsstudio? Absolutt. Det er utrolig hvor mange ressurser som er tilgjengelig gratis på nettet, som treningsvideoer og ernæringssider. Jeg vet, ikke sant? I tillegg kan du lage din egen timeplan uten å bekymre deg for treningstimer. Det er sant, og du kan også investere i noe grunnleggende utstyr som varer i årevis, som ofte er billigere i det lange løp. Nøyaktig. Og du kan til og med invitere venner på gruppetrening, noe som gjør det til en morsom sosial aktivitet uten treningsavgifter. Jeg elsker den ideen. Det gjør virkelig trening mer tilgjengelig og hyggelig når du kan gjøre det i ditt eget rom. I tillegg kan du prøve forskjellige treningsstiler uten å være forpliktet til et eneste treningsstudios medlemskap. Det er som å utforske ulike klasser fra yoga til styrketrening, alt hjemme. Og tenk på hvor mye tid du sparer på å slippe å pendle til treningsstudioet. Leksjon 28. Romservice. Så jeg tenkte at det kunne være greit å bestille romservice til middag i kveld. Hva synes du om det? Det høres herlig ut. Jeg elsker ideen om å nyte koselig måltid på rommet vårt. Hva vil du bestille? Jeg er virkelig i humør for noe trøstende. Kanskje en klassisk cheeseburger med pommes frites. Hvordan høres ut for deg? Det høres fristende ut, men jeg kan gå for noe litt lettere, som en cæsarsalat med grillet kylling. Det er alltid et godt valg. Store hoder tenker likt. Og vi kan ikke glemme å legge til litt dessert til bestillingen vår. En skive sjokoladekake ville virkelig treffe spot. Absolutt. Hvem kan motstå sjokoladekake, spesielt etter en lang dag? Det er den perfekte måten å behandle oss selv på. Jeg ringer romservice da. Jeg gleder meg til å grave i det deilige måltidet vårt mens vi slapper av og nyter kvelden. Det er ånden. Det er herlig å slappe av på denne måten, og ha middag servert rett til oss gjør at det føles enda mer spesielt.
Nøyaktig. I tillegg kan vi se en film mens vi spiser. Det er den ideelle måten å tilbringe kvelden vår sammen på. Leksjon 29. Grønt hår. Du vet, jeg ble virkelig fristet til å farge håret mitt grønt til festivalen, men jeg har bestemt meg for å vente foreløpig. Det er et interessant valg. Grønt hår kan definitivt gi en uttalelse, men jeg forstår hvorfor du kanskje vil vente. Det er ikke stil i det hele tatt for tiden, og jeg tror jeg heller vil beholde utseendet mitt litt mer klassisk for tiden. Nøyaktig. Noen ganger er det bedre å gå med mer tidløs stil, spesielt hvis du er usikker på de dristige endringene. I tillegg kan det å leve uten grønt hår en stund gi meg en sjanse til å revurdere min generelle stil og hva jeg virkelig ønsker. Det er en smart tilnærming. Å ta deg tid kan hjelpe deg med å ta en avgjørelse som du vil føle deg bra med i det lange løp. Absolutt. Jeg vil sikre at når jeg gjør en endring, er det noe jeg vil være fornøyd med i mer enn bare et øyeblikk. Det handler om å finne den rette balansen mellom å uttrykke deg selv og føle deg komfortabel i din egen hud. Sikkert. Og hvem vet, kanskje jeg finner en annen farge eller stil som begeistrer meg enda mer enn grønt hår. Leksjon 30. Morgenrutiner. Jeg våkner 7:00 hver morgen, noe som gir meg akkurat nok tid til å starte dagen på riktig måte. Jeg våkner faktisk litt tidligere, rundt 6:30, og jeg opplever at det hjelper meg å føle meg mer forberedt på dagen som kommer. Det er imponerende. Hva pleier du å gjøre etter å ha våknet så tidlig? Jeg liker å begynne dagen med et glass vann for å hydrere, og så bruker jeg noen minutter på å strekke meg for å vekke kroppen min. Det høres forfriskende ut. Jeg hopper vanligvis rett inn i dusjen, men jeg har tenkt på å legge til litt tøying i rutinen min også. Det gjør virkelig en forskjell, spesielt hvis du sitter ved et skrivebord hele dagen. Det hjelper til med å lindre spenninger og holder deg fleksibel. Det kan jeg se. Etter dusjen lager jeg vanligvis frokost, som jeg tror er en av de viktigste delene av morgenen min. Absolutt. En god frokost setter tonen for resten av dagen. Hva pleier du å spise? Jeg pleier å gå for havregryn med litt frukt og nøtter. Det holder meg mett og gir meg energi.